Ok, så vi skal trylle det bort ved å helle det opp en avis her. Synes du det høres rart ut? Å helle vann opp en avis? Ja? Det går faktisk an å helle vann i avis. Ja, avisen blir våt, men vet dere hva som er regel nummer 1 når du skal helle vann i avis? Det er at du bruker dagblad. Jo. Jo. For det er viktig med så tørt som mulig lesestoff. Jeg skriver mine egne vitser. Det er bra. Det er bra avis dagblad. Husker du det var bildet av Tone Damli Aaberge foran på siden en gang, og så sto det over, så sto det sånn Tone Damlis ukjente sider, så sto det under side 42 og 43. Oi, oi, oi. Det er bare dagblad som får til sånt. Ok, Marit. Ikke stress nå, Marit. Det er nemlig sånn at siden alle har sett det trikset her en million ganger før, så skal vi gjøre det på min helt spesielle måte, nemlig med bind for øynene. Så hvis alle bare kan ta på seg bind for øynene nå, så skal jeg fly her et kvarters tid, hadde jeg tenkt å trylle frem en tiger og... Ja, jeg elsker han med rødt skjegg der, han ler av alle vitsene mine. Hva heter du for noen, kamerat? Lars. Lars, du kan få komme gratis på min show når som helst, Lars. Bare sitte foran og le og dra opp stemningen, altså sånn der. Vet du at det du gjør nå, det er en jobb i TV2? Oi, ja. Nei, det er selvfølgelig jeg som skal ha bind for øynene, og jeg mener bokstavlig talt med bind for øynene. Ja, Marit, damene ler alltid litt først på den der. Fordi se hva det er for noe med en gang. Lars har ikke skjønt det enda. Ok. Ektelig bress, med vinger og greier, så her. Den er bare å smykke rett i panna. Hello, hello. Ok. Nå går hun der dama fra lokalavisa Bananas der borte med kamera. Dette er sånn fotomoment. Ok, Marit, kan du gi meg glasset? Marit, gi et lite pip. Et lite pip, sa jeg. Pip! Er det Marit? Ja, jeg er Marit. Marit, du må gi et lite pip. Hei! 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 Veldig bra. Kan du bare sette glasset i hånden min, Marit? Det er ikke så vanskelig, Marit. Bare sett glasset i hånden min. Marit! Der ja, tusen takk. En stor applaus til Marit, mine damer og herrer. Ok! Er dere klare til å se det fantastiske trikset vann i avis med bind for øynene? Ja! Ja! Kan alle sammen se meg? Ja! Hæ? Er det feil vei? Ja! Ok! Er dere klare til å se det fantastiske trikset vann i avis med bind for øynene? Hæ? Ja! Er det feil vei nå igjen? Nei! Ok. Er dere klare til å se det fantastiske trikset vann i avis med... Hæ? Hæ? Her sitter en hel gjeng. Vi må jo lage en lyd så jeg hører hvor dere er her. Ok. Er dere klare til å se det fantastiske trikset vann i avis med vind for øynene? Ja! Ok. Kan vi få litt sånn trampeklapp på avistrikset så blir dette her veldig bra. En! To! Tre! Å, abrakadabra, simsalabim, alt vannet er borte! Hæ? Bø! Frekke barn! Hæ? Hæ? Har du tisset på deg, eller? Hvem er som har tisset? Er det jeg som har tisset der? Æsj! En tiss! Æsj! Æsj! Vannet, nei! Nei, jeg tryllet bort vann, ikke sant, Lars? Jeg tømte vannet opp i avisa, og så ble det borte. Puff! Nei! Nei! Mekke barn! Piper. Ok, men det er greit. Jeg skal trylle vannet frem igjen, så skjønner du at jeg mener alvor. Følg meg her. Abrakadabra, simsalabim. Alt vannet kommer tilbake. Abrakadabra, simsalabim. Alt vannet kommer tilbake. Denne funker i Oslo, altså. Abrakadabra, simsalabim. Alt vannet kommer tilbake, og publikum går helt bananas! Ah! Ta-da! Ah!
Den tenker jeg satt som bæsj i kramstøven. Var det juks? Nei! Dere, det faktisk ikke juks. Vi tryllekunstnere, vi bruker noe som på engelsk kalles for misdirection. Det vanskelig ord. Det betyr at vi avleder oppmerksomheten deres for å få dere til å følge med på feil ting, sånn at vi klarer å lure dere. Og nå skal jeg ta en liten test for å sjekke hvor flinke alle dere som her på Superlang Dag i Horten i dag til å følge med, ok? Oppgaven veldig enkel. Alle skal prøve å gjette på hvilken hånd jeg holder dette tørkelige, ok? Høyre! Må ikke begynne enda, Lars! Han ivrig, han på hugget. Følg med nå. En liten test. Hvilken hånd ligger tørkelig nå? Venstre er helt riktig. Den heter Venstre, og den heter Kjell Bjarne. Neida, hva heter den da? Høyre er helt riktig. Ok, følg med nå. Låter, Lars. Nå skal vi nemlig gjøre det litt vanskeligere. Sånn. Hvilken hånd ligger tørkelig nå? Ok, hånda i været, alle som tror Venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 12, 8, 9. Og de som tror Høyre. Ja, det var litt overvekt på Høyre. De som tipper... Nei, jeg snakker ikke til valgboden deres her nå. De har sånn valgboden der oppe. De som tipper Venstre tar det svære feil. For tørkelig ligger selvfølgelig i høyre hånd. Hipp bra. Ja, dere som tipper riktig kan klappe litt sånn beskjeden for dere selv. Men dette her jo en oppmerksomhetstest, og nå var det litt mange som tippet venstre og litt mange som tippet høyre, så vi må gjøre det en gang til, så jeg får litt bedre oversikt over hvordan tilstanden her. Ok, følg med nå. Hvilken hånd ligger tørkle i nå? Hånda i været, alle som tror høyre. Nei, det var ikke så mange denne gangen, de som tror venstre da. Åh, Vennebyen tror også venstre. De som tippet venstre tar det svære feil. For tørkelig ligger fremdeles i min høyre hånd! Yay! Men dere, nå er det sånn at jeg trenger litt hjelp fra noen i Horten. Er det noen som har lyst til å hjelpe tryllekunstneren til scenen? Hæ? Er det ingen? Er det bare Ata som er deg og dem som har lyst til å hjelpe meg? Er det ikke noen som har lyst til å hjelpe tryllekunstneren? Hæ? Bæ! Har dere sittet her hele tiden? Hæ? Skal vi se, hva heter du for noe? Jeg var redd for. Hva sa du? Oskar har lyst til å være med opp og trylle litt. Skal vi klappe henne sammen for Oskar, min damer og herre, blir rundt her, Oskar! Oskar, yay! Klarer du å gå opp her, Oskar? Veldig bra, Oskar, kan jeg få hilse på deg? Hva heter du, Oskar? Oskar, hvorfor det? Hæ? Oskar, hvor mange år er du? 6 år! Wow! Du, Oskar, da jo du akkurat like gammel som jeg var når jeg var på din alder. Ha! Tenk at vi skulle møtes akkurat i år. High five, Oskar. Men du, Oskar, kan du stå der? Nei, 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 nei! Der! Der! Nei, nei, nei! Der! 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 Ok, Oskar. Nå er det sånn, dere, at du skal få være sjefen, ok? Alle kan være med å gjette, men du skal liksom få se dette her på nært hold, Oskar. Nå legger jeg tørkle inn der. Så spør jeg deg, Oskar. Som hos meg står. Tror du tørkle ligger i den hånden, eller den hånden? Du tror den hånden, ja. Bra tippa, Oskar. Du tror ikke det ligger i den hånden. Nei. Oskar, du tror tørkle ligger i den hånden, ikke den hånden. Bra. Oskar, du har selvfølgelig helt rett. Tørkle ligger selvfølgelig i min venstre hånd. Det var rart, Oskar! Ja. Men nå ser jeg at nå ser jeg hele Vennebyen driver og klør seg i huet her, fordi at nå er det mange som ikke skjønner hvordan dette fungerer. Og vet du hva du og jeg skal gjøre sammen nå, Oskar? Vi skal lære dette fruktfatet her, som har kommet hit på tross av regn og alt, hvordan dette her fungerer. Ok? Så, først så legger jeg tørkle inn i venstre hånd. Ikke sant? Legg merke til at jeg egentlig aldri legger tørkle i høyre. Oskar, stå på plassen din! Nei, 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 nei! Der! Bra. Og før jeg spør om tørkle ligger i den hånden, eller den hånden, eller den hånden? Nei, helt riktig. Ingen av dem. For da... Ja, i lomma er riktig. Da ligger tørkle i lomma, ikke sant? Er det noen spørsmål til det? Ingen spørsmål. Alt er tilfølgelig med klart. Bra. Og nå har vi kommet til selve rosinen i pølsa, Oskar. Vet du hva det er for noe? Det er at nå skal vi få det tørkle til å forsvinne fra hånda di. Kan du holde hånda di fra sånn? Skal vi se, jeg tror vi tar den rene hånda i, Oskar. Ah, det var den der, ok, greit.
Oskar, hold hardt på tørkleet. Bra. Og så kan du holde hånda di fram sånn. Og så må alle sammen være med å rope trylleordet som hokus pokus filiokus, ok? Ok. Hokus pokus filiokus. Yes, Oskar, åpne opp hånda di. Det gikk ikke. Ikke noe å le av. Jeg greide det ikke første gang jeg heller. Oskar, lukk igjen hånda di. Pass på at ikke tørkle stikker ut noen sted. Hold hardt på tørkle. Ok. Og så må vi rope skikkelig høyt den gangen her da. Ok. Hokus pokus filiokus. Yes. Åpne opp hånda di, Oskar. Hei. Hvem var det som ropte hokus pokus truse jokus her da? Oskar! Det er truse! Æsj! Det er trusa mi! Oskar, du greide ikke å trulle vår tørkle, men du greide å trulle frem en truse. Vil du ha et, ballongdyr av meg som premie? Vil du det? Vær så god, her har du en ballong, Mark. Ha det bra. Nei, Oskar, jeg bare tuller med deg, Oskar. Kom tilbake, du skal få et ordentlig ballongdyr da, Oskar. Ok. Ja, dere synes han skal få et ordentlig ballongdyr? Ja. Oskar, her har du en ballongslange. Ha det bra. Nei da, Oskar, jeg bare tuller med deg. Du skal få et ordentlig ballongdyr da, vet du. Oskar, du skal faktisk få velge et hvilket som helst dyr i hele verden. Så lenge det er en hund. Ja, den likte mor. Det er bra. Skal vi se. Sånn. Og sånn. Og sånn. Oskar, du skal få en grønn ballong. Baram, baram. Og hvis det er noen som har lyst til å lære hvordan de kan lage helt egne ballongdyr, så har Musikk- og underholdningsservice en ballongskole oppe i Storgata som dere kan gå på etterpå. Vær så god, Oskar. En stor applaus til deg. Yeah! Vi må jo rydde opp litt her. Nå går jo hele HMS-avtalen snart i boks. Skal vi se. Skal vi se. Er det noen av dere som kan gjette hva som er min favorittfarge? Hvit, blå, blå er bra forslag. Var det noen som sa rød? Rød er faktisk riktig svar. Jeg har også en rød, jeg har på blå jakkedag, så jeg skjønner at dere trodde blå. Men jeg har sånn rødt bak der, og så har jeg den her som er rød, og masse forskjellig som er rødt. Og nå skal dere få se min favoritt tryllekappe. Den ligger oppi her, og den er helt rød. Hipp hurra, for jeg elsker alt som er rød. Hæ? Hva sa han? Wow! Hei! Den er jo ikke rød! Det er feil farge! Hva skal vi gjøre med det, ja? Male den! Male den? Nei, vi kan jo trylle den til å bli rød! Det var lurt! Er det noen som har lyst til å hjelpe meg å trylle den til å bli rød, eller? Hæ? Er det det? Er det for eksempel en som sitter her? Hva heter du for noe? Celine? Har du lyst til å være med opp og trylle den rød? Da klapper vi for Celine, min damer og herrer. Her kommer hun hele veien. Yes. Celine, hvor er du? Der, ja. Hei, high five, Celine. Hvor mange år har du? 7. Så mange. Det kan apa telle til også. Du, Celine, hold den her. Ikke noe tull nå. Hold den. Og så skal vi se, vi trenger nemlig... Spøkelse! Hjelp! En spøkelse på scenen! Hallo? Åh, var det bare deg, Celine? Skremte meg sånn, hold den. Det vi trenger for å trulle den til å bli rød, det er to ting. På søndag så var jeg nemlig i kirken, og på slutten av gudstjenesten sendte de rundt en sånn flott sånn hov, og da den kom til meg, så var den helt full av penger. Så jeg tok med både den og pengene og kjøpte iskrem for alle sammen, og så beholdt jeg den. Og den skal vi bruke for å trulle den der til å bli rød. Kan du legge den oppi der? Og så kan du holde den. Celine, du må stå her. Nei, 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 nei! Der! Nei, der! Der! Ok, så vi trenger nemlig en ting til, og vet du hva det er for noe? Det er verdens største tryllestav! Har du lyst til å se verdens største tryllestav? Ja! Yeah! Har du lyst til å se verdens største tryllestav? Ja! Min damer og herrer, her er den! Verdens største tryllestav! Vær så god. Ok, kan du ta den? Den er ikke liten! Nei! Og det vi må gjøre nå, Celine, det er at du må svinge tryllestaven 3 ganger rundt sånn, mens alle dere her må rope hvit, bli, rød, ok? Ja. Hvit, bli, rød!
Og da, det hjelper av Celine, den magiske hoven og verdens største tryllestav, har tørkelet blitt helt rødt. Hipp hurra! Hæ? Hæ? Celine? Det gikk ikke? Hold den, skal jeg se. Kanskje den ikke var stor nok? Jeg skal gå og se om jeg har en tryllestav som litt større. Åh, se på den! Verdens største tryllestav! Nå tenker jeg det blir andre boller her. Vær så god, Celine. Så vidt større, nei! Den jo kjempediger! Ok, vi prøver en gang til. Alle klare? Hvit blir rød! Yes! Og da har faktisk tørklet blitt helt rødt. Hæ? Hæ? Hva sier dere? Hæ? Hæ? Celine? Det gikk ikke det heller. Hold den, skal jeg se om jeg har en som litt større. Du har rett, den var bare så vidt større. Vi må ha en som bittelitt grann større. Se på den! Ha! Verdens største tryllestav! Den jo kjempediger! Hold den, Celine, så tar jeg den. Så prøver vi en gang til, alle sammen! Hvit blir rød! Yes, baby! Og da har faktisk tørklet endelig blitt helt rødt. Takk for meg. Hæ? Hva sier de, Celine? At den hvit? Celine? Var ikke den stor nok heller? Celine, hold den. Skal jeg gå og se om jeg har en som litt større. Se på den tryllestaven da, dere! Den tenker jeg, Celine. Ta den, du. Er vi klare? Hvit blir rød! Og da har faktisk tørklet endelig blitt helt rødt! Yeah! Hæ? Hva sier dere? Celine? Vi greier ikke! Hva det som feil, Celine? Magi finnes ikke! Hæ? Du finnes ikke! Fikke barn! Hold den, Celine! Skal jeg gå og se? Jeg skal vise deg at magi finnes, jeg kan bare ha en litt større tryllestav! Dere! Var rart jeg ikke så den her når jeg var bak her i stad! Sjekk den tryllestaven da! Nå tenker jeg det blir andre boller her, Celine, hold den! Og der klarte vi å tulle fram sola, og veldig bra! Ok, er du klar? Hvit blir rød! Og da, kjære publikum, med hjelp av Celine og verdens største tryllestav, har tørklet blitt helt rødt. Hæ? Hva sier dere? Er den hvit nå? Celine! Magi finnes ikke! Johoho! Celine! Tror du ikke den var stor nok heller? Kan du gå og slenge den opp i bøtta der, Celine? Og så skal jeg se om jeg finner en som større. Veldig bra, så kan du ta den. Skal jeg se, det var ikke noen flere bak her nå, var det det? Nei, her det helt tomt. Kanskje. Wow! Dere! Se her da! Se på den tryllestaven da! Ha! Det er i hvert fall den største tryllestaven jeg har sett noen gang! Celine! Klarer du å holde den, eller? Klarer du det? Da bytter vi. Jeg tar den. Du tar den. Ok. Og så er det viktig nå at du svinger den tre ganger rundt her. Og så... Ei! Ok. Sånn. Ikke sant? En der, og så to. Og så... Ei! Kunne få slå? Frekke barn. Ok. Tre ganger rundt. Og så må dere rope det høyeste dere kan denne gangen. Ok? Hvit blir rød! Yes! Og da har endelig tørklet blitt helt rødt! Hva sier de, Celine? Er den fortsatt hvit? Var ikke den stor nok heller? Jeg skjønner ingenting, jeg! Da måtte til og med Lars inn og sjekke Facebook. Da begynte det å bli forutsigbart, synes han. Celine, hold den. Så skal jeg gå og se om det finnes en som enda litt større. Jeg tror ikke det nå, men det jo aldri.
gærent og kjekt. Oh! Wow! Dere! Se hva jeg fant her da! Dere klare til å se verdens største rullestav, eller? Jeg hørte ikke! Se på den rullestaven da! Hæ? Celine! Klarer du å holde den, eller? Klarer du det? Skal vi bytte? Jeg tar den. Wow! Ok, hvis vi skal gjøre det nå, så må jeg rope tre ganger til hver flokken. Jeg lover at jeg ikke har noen større rullestaver. Ok. Hvit! Bli rød! Hvit! Bli rød! Hvit! Bli rød! Celine, jeg tør nesten ikke å sjekke. Nei, jeg tar den, så tar du og sjekker om den har blitt rød. Ja! Er den der? Yay! Vi greide det jo, Celine! Fantastisk! Celine, nå går jo hele på utstyret løs her. Celine, det var veldig, veldig bra jobba. Skal vi klappe en gang til for Celine, eller? Og du skal selvfølgelig få en premie av meg, du også. Au! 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 Feil vei! Er det den veien, liksom? Her! Det er feil vei, Celine. Jeg må snurre ballongen. Celine, vi må ha en hvor hullet er på riktig side. Det ble bare tull med den der. Her har vi en med hullet på riktig side. Sånn. Ok. Jeg knyter meg fast. Vent, jeg må knyte noe. Haha, det er jo vondt. Sånn! Hold den. Sånn ja, veldig bra, Celine. Ok. Skal vi se, skal vi se. Veldig bra, og mens jeg lager en figurballong til deg, Celine, så kan publikummet på Horten begynne å klappe for deg. Og begynne å klappe, og klappe mer og mer og mer. Og gi deg den største applausen du har fått i det du tar imot ballonghunden og går ned tilbake på plassen din igjen. Tusen takk for hjelpen, Celine. Veldig, veldig bra. Ha det bra. Dere, det har vært veldig hyggelig for meg å være her på superlang dag og trylle for dere i dag. Men dessverre så er det sånn at alle gode ting må ta en slutt. Så jeg skal bare gjøre en siste ting for deg nå. Da skal jeg faktisk få litt hjelp av Lars, som har vært så sporty og stå der og le alle vitsene mine i hele dag. Lars, kom her. Ja, ikke ta med deg nå. Bra, bare. Ja, ja, her kommer han. Lars, mine damer og herrer. Fantastisk. Hei, hei, Lars. Ja, bare hold applausen oppe for Lars, mine damer og herrer. Hei. Så hyggelig, Lars. Ok, Lars. Lars, hvor mange år har du? 27,5. Wow. Hva jobber du med, Lars? Elektriker. Elektriker? Kult. Så du driver og skifter lyspærer og sånn. Ja, er det gøy? Det er greit. Helt, helt midt på tre. Ja. Men du, Lars, er du glad i trylling? Ja. Det skal vi få gjort noe med. Ok, det er jo nå dere må filme. Opp nå fram med live på Snapchat og Instagram og hele greiene. Lars, kan du ta en app litt den? Sjekk at den sitter. Den sitter her. Veldig bra. Det vi skal gjøre nå er at vi skal ta og pyntle opp litt igjen. For det hadde du ikke greit selv i dag. Nei, men du har kledd på deg selv i hvert fall. Ja, det ser vi, ja. Bra. Lars, da skal vi bare ta og stikke den opp i blusen din sånn. Bang. Ok. Så kan du stå med armen ut til siden, Lars. Akkurat sånn som Jesus Kristus gjorde. Rett før han døde. Og så... Det var en som lo av den. Bra. Kan, skal vi se. Kan du gå litt lenger bak? Ja, så eller venstre. Og så kan du snu deg mot meg. Det jeg skal gjøre nå, Lars, er at jeg skal ta dette lille tørklær her, og så skal jeg få det til å puff, forsvinne i løse luften, og dukke opp bunnet fast mellom de to tørklene du har der. Tror du vi klarer det, Lars? Ja, du tror det? Bra. Det er bra du har rett ua på meg, Lars. Ok. Er vi klare? Bra. Kan vi få litt sånn trampeklapp på siste trikset, så blir dette her veldig bra. 1, 2, 3.
Kjente du den, eller, Lars? Ja, den satt som er kulest igjen. Bra, Lars. Da synes jeg vi skal... Da kan du ta den armen da, Lars. Da synes jeg vi skal dra opp og se, og hvis det henger noe mellom tørklene til Lars nå, synes jeg både Lars og jeg skal få en moderat applaus. En, to, tre. Ah! Lars! Hva er dette for noe, Lars? Ah! Du, det er jo ørevarmerne dine, Lars. Lars, tusen takk for hjelpen. Og tusen takk for... Nei! Ha det bra! Husk, Lars, bort med deg. Thank you.